da er det klart du får komme, komme igjen. Ja. Sånn. Du kommer deg i gården der før noen ser deg. Ja, så ses vi neste jul. Ja, det er koselig det. Ja. Det er. Nei, men i svarte. Er du her i dag også, da? Men er du her også? Det var det som... Ja, du får unnskyld at juletreet mitt er litt brunt og vissent, altså, men du skjønner at dette programmet det ble laget for mange år siden. Det. Så dette er en reprise, det faktisk. Ja, det er det. Kan jeg komme frem nå, Jens Lettrus? Er dama gått? Nei, men hørst da, Tyfus. Det er ikke noen dame her. Jo, var hun som overnatta her. Nei, men Tyfus, altså, her, jeg tar litt krysperskille. Hun hadde så lite klær på seg. Nei, nei, men Tyfus, altså, ta mer. Ta hele bunten, du, Tyfus. Sånn, ja, sånn, jeg tenker. Sånn, sånn. Skal vi se om det er noe på TV, vi? Sånn. Mandag 15. september klokken 12.45 begynte gjenoppbyggingen av landet vårt etter krigen. Tusenvis av kjekk norsk ungdom meldte seg frivillig til tjeneste for å gjøre gangs arbeid. Her ser vi noen kjekke karer fra Sinsen i Oslo som ankommer Roa der arbeidet skal fordeles og lagene organiseres. Lykke til, karer! Først er det på sin plass med en manende appell, og deretter bærer det rett til skogs. I løpet av de fem årene vi var under jernhelen, gikk det hardt ut for småskogen her i landet. Og karen er derfor ekstra nøye med å få skogen tilbake i samme stand som den var før 1940. Disse karen har fått i oppdrag å gjenreise skogen mellom Harestua og Gran på Hadeland. Først skal det limes skikkelig. Deretter er det påbarking, og her gjelder det å være nøyaktig. Ja, her er det karer som kan svinge redskapene sine. Greninnsetting krever sitt, og det er viktig at rognebær ikke festes i gran og omvendt. Et par totomspiker holder hele på plass. Men uten mat og drikke duger selv den stauteste skogskar ikke. Her er det svenske suppen som bokstavlig talt får ben å gå på. Servert av en charmerende representant for vårt broderfolk i øst. Og etterpå smaker det ekstra godt med en røyk og kanskje en god historie. Eller to. Eller tre. Takk for hjelpen, Kristina. Disse måltidene vil du bli husket for. Og før karene tar fatt på en ny arbeidsøkt, er det ikke av veien med litt fysisk fostring. Nei, her spares det hverken på brusk eller svette. Flott gjort, karer. Men fedrelandet kaller, og karene tar fatt igjen. Ta i, sånn ja, og kom igjen. Heisann, opp igjen, karer. Og sakte men sikkert gjenreises de stolte norske skoger. Ja, her er det tydeligvis gjort gangs arbeid, ja. Og etter 10 måneders beinhardt slit, hva varme vel bedre enn et kameratslig håndtrykk fra en ekte major? Så bærer det videre til Jotunheimen, der den norske fjellheimen skal gjennombygges. Ja, slike gutter, det vil gamle Norge ha. Hjertelig velkommen til et nytt program i serien Naturreaksjonen. Og som gjest her i kveld har vi vår kjente glassgeolog og polarforsker, Harmonika Christensen. Og hjertelig velkommen hit, Harmonika. Takk for det, Sankt Hans. Hyggelig å være her.
Vi skal komme tilbake til deg og dine forskningsresultater litt senere, men aller først så skal vi ut i felten og hilse på noen merkelige små krabater. Vi kjenner dem godt fra før, vi har sett dem hundrevis av ganger, men vi er kanskje ikke helt sikre på hva de bidrar med i den store sammenhengen. Og da kan jeg se at det er klart der ute, ja, og da setter jeg over til, ja, til meg selv faktisk. Og da sier jeg takk til meg selv. Og ved siden av meg her ligger atferdsforsker Melchior Sisyfos. Og Sisyfos, hva er det vi skal få se på i dag? Du, i dag så skal vi titte litt på noen virkelig opptatte krabater. Ja. Hvis du ser der nå, så ser du at de går ut og inn av den der tuba sin hele tiden. Ja, visst. Ja. Mm. Ser du hvor de ser det? Ja. Mm. Ja. Mm. Ja. Mm. Ja. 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 Visst. Ja. Visst. Ser du? Det ser ut som de holder på med noe hele tiden. Men det rare er at det er bare noe de vil ha oss til å tro. I virkeligheten så får de ikke gjort noen ting. Du ser at inni den tuba der sånn, så er det hundrevis av små ganger. Og det er surrer og virrer rundt hverandre hele dagen. Ja. Og noen ganger om natta også. Ja. Men de får altså ikke utrettet noe som helst der inne da. Nei, det er det som er det rare. Ja. Du skjønner at selve tuva utskiller et slags sekret, som på en måte doper alle som kommer dit, slik at det blir fullstendig handlingslammet. Ja, se nå, se nå. Nå er det enda flere som virrer ut og inn, ser du det? Fantastisk, ja, for det? Et liv. Ja. Ja, harmonika, da dere var på Sydpolen, så var jo hull- og ozonlaget ekstremt stort akkurat på den tiden. Merket dere det på noen spesiell måte? Ja, i høyeste grad. Så har jo vært til dels dramatiske ettervirkninger på muskel- og nervesystemet i kroppen. Så hvis du legger merke til ankelen min nå... Ja, dette var jo svært alvorlig. Å ja, men det er jo ingenting mot dette. Du, verden, dette var jo svært alvorlig da. Ja, det er jo klart at slike ukontrollerte bevegelser av kroppsdeler kan være problematisk. For eksempel fikk jo proviantsjefen min hele seksuallivet sitt ødelagt da, uten at vi skal gå nærmere inn på det her og nå. Han skal forresten være med i neste runde av Rekka fredag i svensk TV. Ja, vel. Men harmonika, nå helt til slutt. Hvis vi skal se din forskning og dine ekspedisjoner under ett, så må man vel ha lov til å si at alt sammen har vært en, ja, en total fiasko. Vel tatt i betraktning min utdannelse og min årelange forskning og alle mine ekspedisjoner, så må jeg vel ha lov til å si at ja, det har vært en eneste stor fiasko. Men harmonika, hva skal du leve av nå heretter? Og med dette sier vi takk til harmonika. Naturreaksjonen er ferdig for denne gang. Vi er tilbake neste gang med et nytt tema, nemlig human avliving av busfluer ved hjelp av dagspressen. Nei, men er du her fremdeles? Er du aldri fri å få her? Ja, du skjønner at jeg har på halsåler en sko, jeg ser du. Sånn, nå er den halv. Ja, ja det var det. Nei, men er det ikke lille Pine da? Hvorfor kommer du på besøk til Jens Lettrud sånn på selveste juledagen da? Jo, du skjønner det at bestefar fant denne 50 år gamle hentelappen på loftet, og så lurte han på om du har de skoene fremdeles. Ja, han gjorde det, ja. Ja. Du får være med inn på bakrommet, så skal vi se om vi kan finne dem. Å nei, den går ikke, Jens Lettrud, fordi at mamma har nemlig sagt at jeg ikke får lov til å bli med gamle menn inn på bakrommet. Ja, har hun det, ja. Ja, men det har mamma din helt rett i, fine mor. Ja, du får vente her, da skal jeg se om jeg finner dem, ja. Ja, nå var du heldig, Pinemor. Skoene var her, og hvis du kommer hit etter klokka to i morgen, så skal jeg love deg at skoene er ferdig. Tusen takk, Jens Littrus. Vær så god. Og fortsatt gledelig jul. Ja, takk i like måte, Pinemor. Bare koselig, vet du. Ja. Jens Lettrus! Hva? Jens Lettrus! Ja? Nå må du komme. Nå er det program på TV-en her. Nei, gjør du det? Ja! Det er så koselig, ja. God aften, her er Dvaskrevyen med de siste nyhetene.
I forbindelse med debatten rundt driften av Ring medisinske senter i Oslo, oppstod det siste uke et nytt begrep innen helseterminologien, nemlig sykehotell. Ja, direktør Snulte, ja. Det var en champagne på rom, ja, og det var nummer 16, ja. Det greit, det skal vi ordne. Ja. Ja, Jappestad, de skal reise i dag, de. Ja, stemmer. Ja, da har jeg gjort regningen klar, ja. Godt, skal vi se hva det står her nå. Skal vi se, det var altså et dobbeltrom i 6 døgn med blindtarm og full pensjon. Ja, det er 25.000. Så har de en barregning på 5.000 kroner, kan det stemme? Ja, det stemmer nok. Det gjør det, ja. Så har vi da rumservice, full frokost på rommet hver dag. Rensadress, aviser og leie bil i 2 dager, kan det stemme? Ja, stemmer. Det stemmer, ja. Dagskort i skiheisen. Ja. Ja, og 2 teaterbilletter på torsdag. Ja, det, er det stemmer. Ja, det stemmer. Har de tatt noe fra minibaren på rommet før de dro i dag? Ja, en liten gin tonic bare. En liten, da skal jeg notere det. Mm. Da blir det 40.000 kroner da, Jappestad. Ja, det blir såpass, ja. Ja, men da skal de være klare over at de får tilbake 32.000 på trygdekassen. Ser du det, ja? Ja, men det var kjempefint. Ja, du, hvordan ser du det her i påsken? I påsken? Ja. Da har vi veldig mye. Ja, det har vel det. Vi har det, nå skal vi si. Ja, vi har valiumsvitten ledig da. Ja, og du, da kommer jeg med kona og 2 barn, ja. 4 personer i påsken. Ja, kjempefint. Sender du regning da? Det gjør jeg. Ja. Hyggelig, Jappestad, på gjensyn. Ja, ja. Hils søster Ingrid. Det skal jeg gjøre. Mm. Ha det bra. Ha det bra. Ja, løpensert. Jeg får romnøkkelen, ja, takk. Romnøkkelen, ja. Vær så god. Mm. Så er jeg på rommet hvis det er noen beskjed. Det er greit, det er løvestjert. Ja, et øyeblikk, løvestjert. Skal vi se. Ja, leveren deres er kommet. Ah, ja, det var på tide. Fenomenalt. Ja, men det er jeg i barn, ja, hvis det er noen beskjed. Det er takk greit. Skal de ha. Og så skal det handle om tungt vann. Det har i mange år vært hevdet at kontrollen med eksporten av norsk tungtvann har vært svært lemfeldig, slik at mange tonn har kommet på avveier. Nå skal det bli slutt på dette. Vår reporter har tatt en prat med avdelingssjef Dan Døslag i Norsk Hydro. Og avdelingsdirektør Bjarne Døslag, som sjef for eksportdivisjonen, vil de si at kontrollen med tungtvannet er god nok etter det som har skjedd i den senere tid? Vel, det stemmer for så vidt at vi har hatt problemer. Og som en følge av det, så har vi nå skjerpet kontrollen betraktelig. Blant annet så har vi nå innført personlig ansvar og overvåking. Selv har jeg for eksempel da personlig ansvar for de 5 bøttene med tungtvann som står her på mitt kontor. For de 4 bøttene, ja. Pettersen, har de sett den gule tungtvannsbøtten som sto inne på kontoret mitt i morges? Nei, den gjør ikke det, skjønner du. Nei, den er hvit. Finansminister Gunnar Berges utspill om lav arbeidsmoral ble tidligere i uken debattert i Stortinget. Berge fikk liten støtte for sine argumenter, blant annet fordi de fleste representantene oppholdt seg i stortingsrestauranten under debatten. Neste år tiltrer Einar Førde som ny kringkastingssjef. Han er dermed den 5. person på rad med arbeiderpartibakgrunn som utnevnes i denne stillingen. Ansettelsen av Førde har som kjent vært meget kontroversiell, og Sky TV har spurt den avtroppende kringkastingssjef Bjartmar Gjerde om han kan forklare bakgrunnen for denne utnevnelsen på en slik måte at folk flest forstår det. Jeg er stort sett, litt på det gjelder, de ser grev om mitt eget snitt. Vil du slutte sånn offentlig at min lyfte med gjelden urgås hva lovkjøps til deg etter. Og så Sør-Afrika. Den sørafrikanske konsul i Norge, Willem Bosman, hevder at liberaliseringen i apartheidstaten er kommet meget lenger enn folk flest synes å tro. Blant annet påpeker Bosman at det nå er blitt tillatt å selge det skotske whiskymerket Black and White. Betingelsen er imidlertid at whiskyen nytes på separate flasker. En Oslo-avis kritiserte tidligere i uken at alle NRK-medarbeidere til stadighet skriver bøker om seg selv. Dette er ikke sant, hevdes det fra NRK, som har gitt oss en liste over NRK-medarbeidere som ikke skal skrive bok om seg selv, altså i hvert fall ikke i overskuelig fremtid. Vi kan imidlertid ikke røpe noen navn på denne listen, da den skal utgis i bokform i sin helhet på Gyllendal neste år. For en tid siden gjorde NRK en undersøkelse som viste at innvandrere hadde problemer med å få adgang til blant annet restauranter i Norge. Sky TV har gjort en ny undersøkelse om akkurat dette. Hallo der! Hvor har de tenkt dem hen? Jeg skal bare inn der. Inn der? Inn der, ja. Det er ikke bare å gå rett inn der, vet du. Ikke bare gå rett inn der? Nei. Men de to der bare gikk rett inn der, dem. Ja, de to, ja? Ja, de gikk rett inn der. Ja, de er medlemmer her, de. De har vært medlemmer her i mange år, de. Kan ikke slippe inn hvem som helst der, vet du. Det får være grenser. Nei. Thank you.
Avgang SAS SK4812 til London og Paris. Utgang... Veifinansiering ved hjelp av bompenger har i mange kommuner allerede vært praktisert i flere år. Men nå viser det seg at det likevel ikke har vært tilstrekkelig. Veidirektoratet her, lanserer derfor i disse dager et nytt effektivt system der trafikantene må betale for veibruken. Og så USA. Påtroppende president George Bush holder for tiden ikke bare på med å sette sammen sin regjering, men også sin personlige stab. George Bushs nye privatsjåfør er for eksempel nordmann. Han skal etter sigende ha fått jobben fordi han har mer enn 25 års erfaring som Bush-sjåfør på Vestlandet. Og til slutt en sportsmelding. Det er en skam at Jan Boklöv vinner renn med sin brede hoppstil, sier Torbjørn Yggeseth. Den svenske skihopperen Jan Boklöv har tydeligvis dratt fordel av at hoppdommere fra i år legger mindre vekt på stilkarakterene og desto mer på hopplengden. De har tydeligvis fått øynene opp for denne nye svenske metoden, og her ser vi Boklöv vinne dagens World Cup-renn i Dolly Parton-Kirchen med et hopp der han landet på 124,5 meter. Og det var alt vi hadde for i dag. Er det noen spørsmål? Ja, dette er en prøve, er det ikke det? Nei, dette er direkte sending. Har du lyst til å være med der det skjer? Komme deg frem her i verden? Være best når det gjelder? Med andre ord, har du lyst til å nå toppen? Bli kvinne. Ring Ring Medisinske Senter. De fleste operasjoner mens de venter. Men i verden, er du her ennå? Jeg trodde du hadde gått og lagt deg for lenge siden. Ja. Du skjønner, jeg har fått besøk her av Berliner Krantz, fylleharmonikerne, jeg. Og du, politimester Sinke, du spiller vel på... Jeg spiller på trompet. Ja, det gjør det. Ja, det, ja, du kan få sagt det, du, Sinke. Ja. Og du, bakemester Glipp, du spiller vel på fløte, du da? Nei, jeg spiller på fløyte. Ja, det var morsomt. Det var morsomt, ja. Fløyte, det er vel nynorsk, det da? Ja, ja. Og helt til slutt så har vi her blomsterhandel Rosenkål. Ja. Takk for de fine blomstene jeg fikk kjøpt av deg, forresten. Ja. Og du spiller på? Jeg spiller på hester. Nei, jeg bare tullet. Jeg spiller på klarinett. Ja! Ja, du kan få sagt det, du, Rosenkål. Ja, men da setter vi vel i gang, da, Karl. Ja, men Jens Lettrus, du har jo glemt deg selv. Hva er det? Ja, så sannelig! Ja! Ja, jeg spiller selvfølgelig på skohorn. Nei! Du spiller på tuba! Ja, det var sant! Ja, det hadde jeg nesten glemt, ja. Ja, da setter vi vel i gang, da! Ja, men vi tar vel en aldri så liten knert først, da? Ja, og kanskje en berlinekrans også, fordi uten mat og drikke så duger ikke helten. Nei, nei, nei. Vær så god. Nei, takk. Ikke til meg, for jeg er i tjeneste i dag. Ja, ja, skål da, Karin. Ja, skål da, gutti. Fytte rakkeren, dette er i hvert fall ikke tøffelmusikk! God kveld. I Bokstavelig talt i dag har vi fått besøk av to kjente norske forfattere, som i disse dager er kommet ut med hvert sitt verk. Det er Armod Vassgraut fra Glomma med sin roman Tora, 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 om de tre søstrene Tora. Og det er fagbokforfatteren Eugen Sykkelpumper fra Bogstad Camping med boken Kua Vadis, hvor går norsk landbruk? Og hva er da mer naturlig enn å feste oppmerksomheten på forskjellen mellom skjønnlitteratur og faglitteratur?
Navn, Armod Vassgraut. Alder, 51 og noe. Har skrevet, Stupe med den blinde glassmaneten, Den dumme stuten og Hudløs vimpel. Navn, Ausien sykkelpumper. Alder, cirka 30 og et halvt. Har skrevet, Fra perm til perm, Befalsskolens årbok, Greenpeace, en selbiografi, Fra nikkers til badebukse, 15 short stories, De 100 beste værmeldinger, 1984, På hendene gjennom Antarktis, Kirkeveien, hvor går den? Fjern rumpa på 10 minutter, Såre føtter, en håndbok, og Norsk rettskrivningsordbok. Hva er det viktigste for deg? At det viktigste er vel å kaste seg ut på sjelens dyp, altså uten surstoffmaske på en måte. Ja, det er veldig viktig, det med dyp, føler jeg. Fordi når jeg skriver om Tora, det som skjer, det er vel at jeg begir meg inn i en reise inn under huden. Altså, hva er dette for visvas? Begir seg under huden? Hva er det for slags sprøyt? Det er jo bare dill, alt dette her. Her sitter vi med en duk som ikke ser ut. Og så snakker du om en reise under huden. Altså, det er det største fjolleri jeg noen gang har vært borte. Hvordan du ser ut på håret, mann. Kom her i studio og gå ut og gled deg. Nå skal du begynne å klære deg. Og vi sier takk for i dag. In the open sea, me and my international team of scientists and outdigging experts finally arrived at the Påskuddøya Island, somewhere in the Pacific Ocean. Our mission, to prove some strange stone figures and how they got there. Well in land, we were met by the native. Her name was Iahuahuahuahuahu, but we called her Randi for short. Luckily, I remember the ancient greeting ritual of the native. And then, of course, came the ritual of the old bananas. Also, the old ritual of the bananas. Dear gentlemen, is a map over the island. Where? Who? Why? No, not Hawaii. This island. This island. This is the same. Yes, Hawaii is there, I think. Who? I had gathered some of the brightest heads in Europe for this expedition. First of all, the Russian professor Dr. Vladislav Tretiak from St. Petersburg Modern Institute of Rubber Frogs. And the German professor Dr. Kurt Lederhosen, head of Das Jodler Academy in Tirol und alle andre plätze der Welt. The doctor is also a world-renowned expert in opening soft drink bottles from behind and all other parts of his body. And then we laid out to find the statues. There. Where? Where? There. What a sight! This mighty and powerful revelation was the final proof that my theory was right. The stone figures were there, also here. And although I knew that they had been there since the dawn of time, there was something strangely familiar about them. It was fascinating to watch Randi for short as she told us the legend of the old statues. It seems that they once were worshipped gods, and then suddenly not so popular anymore.
and therefore placed on this deserted island to get rid of them forever. However, the legend went on to say that these gods were immortal somehow and came back to haunt their own people again and again for eternity. One thing the legend did not explain was how the stone figures were moved. My theory was that they were simply rolled on wooden tree stocks. After 1 week of hard labor, we finally managed to get the first of the 157 figures in an upright position by the boat. It was now ready to be shipped to my Kon-Tiki Museum in Oslo. This has been a great success for mankind, and an even greater success for me personally. And maybe a little bit for you too. This statue will forever stand as a symbol of the... Oh no! You have ruined the boat! How could you do that? I did it as a demonstration. I did it as a demonstration against... for peace! Yes? When is the next trip? I did it for starving children. How about for lower income tax? I shall give you income tax, I... Stopp litt. Er du klar over at det nå er kommet egen mat på boks for deg som er pensjonist? Gammel, den nye pensjonistmaten. Få oss med kjøttsmak, fiskesmak eller viltsmak for deg som vil ha det lille ekstra. Gammel får oss også som tørrmat i 10 og 20 kilo sekker. Gammeren. Maten som passer din pensjon. Det er koselig å ha dere her. Ja, nei, men jøss! Det er jo sluttet å snø, jo! Ja, så sannelig er det det. Ja. Nei, god jul, karer. Ja, hva er dette for noe, da? Mm? Dette, Jens Lettrus, dette er en ordentlig julerassia. Du vet du, blomsterhandler Rosenkål, du er arrestert fordi du selger blomster svart. Og du, bakermester Glipp, du er arrestert fordi du baker på helligdager. Og du, Jens Lettrus, du er arrestert fordi du brenner hjemme. Ta det med på stasjonen, Willy. Ja. Og hvem av dem er det som har feilparkert sykkelen sin, da? Det må vel være. Det er meg. Du får bli med på stasjonen, du også, da. Men jeg er jo... Ikke noe ja, men kom igjen her. Men hør nå her, da. Jeg kan jo ikke bli med på stasjonen, jeg. Og hva gjør du her, forresten? Jaså? Du nekter å svare. Åh, endelig alene! Johoi! Åh, Tifus! Du har alltid vært min tøffelhelt! God jul! God jul!